Nei, når jeg skriker ja, skal dere løpe opp til meg. Ok? Kom igjen! Ja! Samling! Hei! Come on! Så look, look! Så look! Greit, nå skal vi spille resten av treninga. Nå blir det litt intensivt. Nå skal vi ha 3 mot 3, eller det blir 4 mot 3, da får Magnus bli med etter laget. Og så har vi 2 keepere. Kort balle, ser du en liten balle? Men da er det viktig at vi følger mannen vår, ikke sant, hele veien. Liten balle, skimål! Ja, men det er mann ut på her. Vi orker 15 sekunder igjen! Nærmest opp, vi kommer, Magnus! Å, der skal vi komme, kom! Ah, forsøk! Ja, helt ut i det røde. Gult oppi, nærmest oppi! Ja, godt gjort her, Nyball! Mat rett etter trening er viktig for å starte restitusjonsprosessen, ikke sant? Så dere er kjappere klar til nye økninger. Da er eple veldig bra. Så har dere gode holdninger her. Det er bra. Det må dere fortsette med. Det er ikke til dere. Det er til verdens beste trener. Malin! Og Malin fortjener jo en ekstra oppmerksomhet, for hun er jo en fantastisk trener og ildsjel, har vi fått høre. Og det vil jo Select og kampanjen gjør noe med. Så da får du en select bag, du får en ryggsekk og treningsutstyr for ca. 3000. Litt mer, 3500. Så da er det en... Da får du